virus er nemlig noen guffne små banditter. De bitte, bitte små, og i en dråpe med spøtt, eller diarre, kan det være millioner av virus. For å bli smettet, så held det bare at du får noen veldig få virus i kroppen. Et virus kan ikke leve og formere seg av seg selv, så det avhengig av å komme inn i kroppen din og kapre en av cellene din. Der stek viruset hål på cellene din og sprøyte inn oppskriften for å lage nye virus. Og den stakkars cella blir forandret til en virusfabrikk. Etter hvert så blir den så stappet full at den til slutt sprekker. Og en hel armé med nylagde virus klar til å kapre nye celler. Dette er ikke så artig, synes kroppen din. Så den begynner å gjøre motstand mot viruset. Derfor sørger den for at vi hoster, kaster opp og får diarré. Sånn at viruset kan komme seg over til neste kropp og gjøre samme operasjon der. Mm.